En undersøkelse fra Direktoratet for høyere utdannelse og kompetanse viser at hele 4 av 10 nordmenn angrer på studievalget sitt. Og det de sier, det er at de kunne ønske seg en jobb hvor de trives bedre, man fikk høyere lønn, men også mulighet for utvikling. Vi mennesker baserer veldig mange valg på automatikk, og det skjer via heuristikker i hodet. Altså en type hjernesnarvei som vi mennesker bruker i møte med et valg. Og for å unngå at du gjør dette når du velger utdannelse og yrke, så kan det være smart å bli litt bedre kjent med dine egne personlige kriterier som du har for utdanning og yrke. Tenk deg at du skal kjøpe en bolig. Du vil nok ha tenkt deg godt gjennom hvilke vurderingskriterier du ser etter når du er på visning. Det kan for eksempel være når boligen er ledig, pris i forhold til budsjett, nærhet til butikker eller jobb, antall soverom, om det er mulighet for hjemmekontor, eller nærhet til kollektivtransport. Dette prinsippet skal vi følge i valg av utdanning, men vi vil ha litt andre vurderingskriterier. Psykologen Arne Sønsterud skiller mellom 2 typer vurderingskriterier. Nødvendighetskriterier og plusskriterier. Nødvendighetskriterier er de kriteriene du må ta hensyn til for at valget skal fungere og ikke bli et direkte feilvalg. Eksempler på dette kan være opptakskrav, om utdanningen er praksisrettet eller teoretisk, og eventuelle helseutfordringer som du må ta hensyn til. Plusskriterier er den type kriterier som du er opptatt av, men som strengt tatt ikke er avgjørende for å ta selve valget. Likevel kan plusskriteriene gjøre valget litt bedre eller litt dårligere. Eksempler på slike kriterier kan være lønnsnivå, jobbmuligheter, utviklingsmuligheter, eller hvilke arbeidstider som er vanlig etter fullført utdanning. Som en del av plusskriteriene kan det også være nyttig å tenke litt over egne verdier, drømmer og hva du mestrer. Eksempelvis ønsker du en god balanse mellom ulike livsroller, eller kanskje du har et sterkt ønske om å hjelpe andre. Da kan dette være viktige kriterier for deg å ta hensyn til. Jeg anbefaler deg å skrive en liste over dine nødvendighetskriterier og dine plusskriterier. Til slutt kan du rangere ulike utdanninger og yrker opp mot dine egne vurderingskriterier. Du kan forsøke å sortere tankene på egen hånd, eller du kan gjøre dette i samspill med en karriereveileder. Jeg bruker også karriereverktøy som er designet nettopp til å gjøre valget i samspill med dine kriterier. For å få best mulig oversikt over hvordan dine vurderingskriterier passer til ulike utdanninger, er det viktig å ha informasjon og riktig kunnskap om disse utdanningene. Det kan hende at det du vet fra før faktisk ikke er nok til å kunne ta et godt valg. Derfor kan det være smart å bruke god tid på nett for å hente informasjon, men du kan også snakke med en student som går på studiet du er nysgjerrig på, besøke skolen på åpen dag, eller snakke med en studieveileder på det aktuelle studiet. En måte å jobbe seg gjennom utdanningene på er å skrive ned informasjonen du finner. Du kan forsøke å svare på noen spørsmål til deg selv. Hva liker du best, og hva liker du minst ved studiet? Hva er fordeler og hva er ulemper ved studiet? Hva trenger du å finne ut om studiet for å kunne ta stilling til om dette studiet er noe for deg? Du bør nevne minst 5 punkter til hvert spørsmål og forsøke å skrive i hele setninger. Vi har sett at karrierevalg ofte er automatiske, men at du kan jobbe aktivt med dem for å prøve å unngå et såkalt feilvalg. Det er jo ingen garanti, det kan fremdeles hende at du angrer, men jeg vil påstå at du minsker den sannsynligheten massivt med å jobbe aktivt på den måten som vi har sett her.